Hei, rev, reven, reven her. Kongen av alle rever. Velkommen til Søndagsskolen. Det var første episode, og i dag skal vi snakke om et ganske stort tema som har fått mye oppmerksomhet i mediene, og er ganske viktig da, kulturelt sett for den vestlige verden, nemlig synet på kjønn. Er det to kjønn? Er det tre kjønn? Er det flere? Eller er det kanskje null kjønn? Først må vi dele inn kjønn i to kategorier. Biologisk kjønn, som ikke er veldig viktig for det vi snakker om nå. Vi snakker den om kjønnsidentitet. Den er ikke helt avhengig av ditt biologiske kjønn, men den er ikke definert av ditt biologiske kjønn heller. Og så snakker vi om sosiale kjønn, som er langt viktigere da. Hvis vi først snakker om det biologiske kjønn, som egentlig er ganske viktig, vet vi at folk flest sier det, at det her er biologisk, det er bare to kjønn, nemlig mann og kvinne, og disse er definert av kromosomene. Men her finnes også interkjønn, som andre kromosomer. Så det betyr selv at her er det faktisk tre kjønn, men som sagt er ikke dette veldig viktig. Bare en argument mot mot at det finnes flere enn to kjønn, er transpersoner. Fordi hvis de føler at de er født i en feil kropp, så må jo dette bety at det kun finnes to kjønn, nemlig mann og kvinne, siden en trans kvinne ville bli født mann, men følte feil kropp, så ble over til kvinne, og motsatt hvis det er en trans mann, og så videre. Kroppsdysformi er sykdommen de lider av, og skal jeg ikke helt veldig godt lese, eller ja, bra lese opp rundt dette temaet, men jeg vet at det er så langt i hvert fall den korrekte måten å behandle kroppsdysformi er overgang til kjønnet du interesserer seg som. Så biologisk kjønn er komplisert, vanskelig tema, og ganske, eller ikke veldig viktig for det folk faktisk mener når de snakker om kjønnet de interesserer seg om. Det er nemlig de sosiale kjønnet, og hvor de to kjønnet vi har i Norge, det har eksistert flere enn to kjønn. Historisk sett i verden, hvis jeg bare bruker den fine nettsiden her og trykker på familio. Hovedandelen til tredje kjønn er faktisk menn som identifiserer seg som kvinner og lever livet sitt som kvinne. Kvinnelige klær og så videre og så videre. Men det er også en liten stamme i Amerika, hvis jeg bare finner den, nemlig Sunni, hvor det er to flere kjønn, eller ikke riktig å si det er ett mer kjønn, og det er nemlig personer som føler at de vipper mellom begge kjønnene, som i dag blir kalt bi-gender, eller gender fluid, som mange er nær av. De kjønnene er ikke definert overhovedet i biologien, men abstraksjoner som maskulinitet og femininitet, hvor vi da, gjennom en lang prosess opp gjennom historien, har gitt visse adferder, egenskaper maskulin og andre feminin. Og da har vi da fått ulike kjønnsroller som sier hvordan disse personene skal oppføre seg. Så hvis jeg da, som har fått kjønn en gutt, hadde gråtet av når Daniel Simen vant gullsnutten, hadde det vært langt mindre akseptabelt enn hvis for eksempel en jente hadde begynt å gråte av at Daniel Simen vant. Det er jo selve problemet med kjønn, er jo disse kjønnsrollene. Jeg tror ikke veldig mange har problemer med at man er født kvinne, da er man sine lavere, og bare generelt sett ikke like sterk som de fleste menn. Heller hvis man er født gutt, er man høy, bare krasjer i tak. Positiv og negativ side selvfølgelig. Men det er jo det er disse kjønnsrollene som var veldig sterkt i samfunnet nå, eller nei, nei, før, men som enda sitter litt i enda. Det er jo veldig forskjellige, det er forskjellige forventninger til gutter og jenter, som kan være med på å ødelegge litt for en person. Man er ikke like fri i et samfunn med kjønnsroller, i motsetning til en samfunn uten noen kjønnsroller, for å si det sånn. Og det viktigste er å tenke at sosiale kjønn, det er jo bare
De er abstraksjoner. De har ingen det er ikke noe konkret som vi kan henvise til som biologisk kjønn. Så det er virkelig tullet at vi da lar dem ha makt over oss. Vi lar samfunnet si hvordan en som vi kaller jente skal oppføre seg, hvordan en som vi kaller gutt skal oppføre seg, og hvordan, eller hva slags sport de skal være interessert, hva slags fritidsaktiviteter de skal like oss, og så videre. Det synes jeg jo er prinsipielt feil. Man burde være så fri som mulig uten hva disse abstraksjonene, disse spøkelsene av oldtidssamfunn, disse spuksa, skal si hvordan de skal oppføre seg. Og et annet ting, jeg forstår ikke helt, kanskje det handler om et opprør mot dette kjønnsbinære da, et opprør mot kjønnsroller. Det å kalle seg agender og gender fluid. Eller så kan det være at når vi finner på nye ord som kan prøve å definere oss, selv om det i seg selv er mulig, vi er konstant i forandring. Begreper kan aldri si hva vi er fullt og helt. Derfor synes jeg det meningsløst å prøve å identifisere som noe det hele tatt. Respekt for alle som går utenfor kjønnsbinære for å prøve å endre på samfunnet da. Fordi ganske mye sterke reaksjoner mot den på nettet, fordi folk bryr seg ikke veldig om å lese opp denne til dags, så jeg håper at dere slipper å lese da, at dere kan bare se på Even Reven søndagsskole, kanskje lære litt der. Det var alt jeg hadde for i dag. Skriv hashtaggen som står i kommentarfeltet, og send et nytt spørsmål til søndagsskolen. Takk for meg, og vi ses neste uke. Håper dere har en fin dag. Denne videoen var veldig lærerik.